Så dette var spillebrettet vårt. Mjøsa. Norges største innsjø. 117 kilometer lang. Målet var Lillehammer i nord. Men for å finne et sted på sørspissen der vi alle kunne starte likt, måtte vi til Eidsvoll. Dette her er jo stedet for viktige beslutninger i norgeshistorien, ikke sant? Ja. Og nå står vi jo overfor en ny viktig beslutning, så spørsmålet blir nå. Båt, bil, tog. Hvem kjører hva? Altså, hvis jeg kan velge, så tar jeg... Kanskje bare forabryter litt, altså, som den eneste ansvarlige voksen her med båtførerprøven. Ok. Så tenker jeg at jeg skjærer inn og tar båt. Er du happy med tog? Ja. Tog? Ja. Petter, jeg asfaltens mann. Jeg kjører ikke tog, jeg kjører bil. Ok. Da kjører jeg båt, du kjører bil. Så skulle vi gjerne hatt noen til å kjøre tog. Hvem kjører toget? Espen, hvor er du når vi trenger deg? Hva må han være, da? Jeg litt usikker på det. Ja, han klarer vel å kjøre tog? Det skal du ikke banne på, altså. Kan du kjøre alt annet? Ja, okay. Dette er i hvert fall veldig enkelt. Ja. Vi står her på Eidsvoll, og vi skal hit til Lillehammer i nord. Ja. Vi skal følge alle fartsgrenser. Ingen juksing. Og vinneren er førstemann inn på Nikkers, en bar i Lillehammer. Nikkers, en bar? Ja, ok. Ja. Vedtatt? Vedtatt. Mitt valg av transportmiddel, Jaguar I-Pace. I-Pacen er en engelsk designperle. Med god komfort og masse krefter. Aldri kjørt før, alltid hatt lyst til å teste. Men det er en elbil. Skal det ikke ryke og bråke? Og... Nei. Ikke da. Så når vår hjelmkledde venn først skal kjøre miljøvennlig, så må jeg følge opp. Ja. Og du, er båten klar? Båten er klar. Også et miljøvennlig valg, selvfølgelig. Men da begynner vi. Nei, nå er det 4 minutter til toget går, da. 4 minutter? Ja, det er da vi begynner. Ja, da er det da vi begynner. Lykke til, da. Ses på Lillehammer. Ses på Lillehammer. Ha det. For meg handlet valg av båt om kun én ting. Muskler. Derfor var Fountain Executioner på 35 fot et helt naturlig valg. Men hvor raske ville vi være mot toget? Vi var klare til start. På papiret skulle vi bruke omtrent like lang tid til Lillehammer. Ja, om det ikke oppstod kø, da. Eller høye bølger. Eller fartsgrenser. Så seiler vi på Mjøsa i en sprukken holk. Ja. Her er det 5 knop. Så det er 7 kilometer med 5 knop. Regler. 124 kilometer til Lillehammer. Vi er straks på E6 med 110 kilometer i timegrense. Og skjerven. Han skal ligge og dorke i 5 knop i 7 kilometer før han har passert Minnesund. Livet er deilig. En speedbåt uten kalesje i striregn på en elv med fartsbegrensning føltes umiddelbart som et lite feilvalg. Men for en båt! Jeg er jo en fyr som vanligvis går for tweed og mahogany. Så dette er jo litt sånn kulturforskjell for meg, da. Dette er jo veldig amerikansk. Blått, med litt sånne kromma detaljer, selvfølgelig. Altså, lyden alene får jo folk til å trekke på smilebåndet. Eller riste på huet, ikke sant? Det er jo litt sånn oppe et trangt sånn sørlandsmug. Når du kommer med dette her, så kan du banne på at det står noen sånne snekkefolk på siden, liksom bare. Og himle med øynene. Men det er fint, da. Kan dra på tur. Oi, vent da. Nå tror jeg jeg får noen telefon her. Oi. Hallo, Fredrik! Hvordan går det i 5 knops dorgefart? Her går det stille og pent. Men det får du bare nyte så lenge du kan. Ja, når, har du fått opp seil enda, eller? Seil? Jeg kjører ikke seilbåt. Ja, hva er det du har, da? Nei, ifølge bruksanvisningen så er det en Fountain 35 Executioner. Hæ? Hører du lyden, eller? Vent da, hører du lyden? Hør nå. Hva sa du? Fountain? Hæ? Hørte du? Det er ikke sant, Petter. Har du Fountain på Mjøsa? Det er lyden av 850 hestekrefter som snart skal slippes fri på Blåmyra foran her. Og da er det ikke noe fartsgrense. Så du kommer til å trenge det lille forspranget du har, for å si det sånn. Petter, jeg håper du får motorstopp. Vi ses på Lillehammer.
Da vi E6. 60, 70, 80, 90, 110. Ok. Da vi der da. Nå det vel 110 herfra. Noen minutter senere var jeg på Minnesund. Og toget, det var allerede en mil foran meg. Men snart ville det komme til en rekke stasjoner der det måtte stoppe. Petter hadde fremdeles 5 kilometer igjen i 5 knop før han kunne gi gass. Se hele episoder av Top Gear på Dplay. Trykk her for å se episodene. Det sånn. Der nede.